Lillestrøm slo jo Rosenborg i cupen i fjor, men i serien så har de altså spilt 11 kamper på rad uten seier. Ikke vunnet her siden april 99. Det er litt av en statistikk hjemmelaget drar med seg inn i kampen mot Ørjan Berg og de hvitkledde trønderne. Ja, det er klart at de har ikke vunnet siden Jørn Jamfall lå og rote her og ga de seieren. Men la oss håpe at vi får se en offensiv fotballkamp. To lag som angriper og lager mye mål. Det har vi tro på at vi skal se. Sa det tidligere keeperen Frode Olsen. Om keeper Dredar til Rosenborg og landslaget. Gjør de anfall. Venstrebeinet til Ståle Stensås. Det har vært en del fokus da på Arild Sundgått. 14 mål på 21 kamper forrige sesong. Frode Johnsen 19 mål på 26. Uten mål etter tre serierunder. Det blir spennende å se også den nykomponerte bekkfireren til Lillestrøm etter at de mistet sitt fyrtårn, Frode Kippe. Denne meget omdiskuterte situasjonen på for Stefan Utto frisparkeduellen med Bråten der. Unødvendig av Bråten å lage frispark i den situasjonen, for Stefan Utto har én ting å gjøre, det klarerer den ballen opp på tribunen. Dette er jo da en duell som vi er litt spent på. Bråten mot Stefan Utto. Stefan Utto har vært langtidsskadd. Kun spilt på andre laget til Lillestrøm denne sesongen, men er da kastet inn her i og med at Rambekk må inn og erstatte Kippe i midtforsvaret. Her var det de to tidligere oddspillerne. Anders Rambekk og Frode Johnsen i duell. Frode Johnsen vant den. Det er jo ikke mange som slår Frode Johnsen i den type dueller. Selv hvor godt du kjenner han. Ikke slutt på lange baller hos Lillestrøm, selv om treneren nå heter Røstler og ikke Erlandsen. Nei, og Lillestrøm beholder grepet. Ødegård må hjem og jobbe mot Andersson. Flott høyrebekk i svenske Kristoffer Andersson, nummer 5. Kommer han igjen, litt uheldig, snubler, mister ball til Ørjan Berg. Nå åpner bra Stefan Utto på venstrebekken til Lillestrøm. Ja, vunnet de to første duellene med Daniel Bråte. Her, Mifsud. Gir bort ball til Roar Strand. Det er godt jobb av Stefan Utto der, oppe og beholde trykket for Lillestrøm og gjør det vanskelig for Rosenborg å spille seg ut. Og de er nødt til å begynne helt bakfra med Espen Jonsson. God start av Stefan Utto. Hørte altså Karsten og Frode Kippe der nede prate om at han har vært ute i 9 uker. Australieren Shane Stefan Utto, venstrebekken med nummer 3. Så er det en gang sånn at når du blir kastet inn i en sånn type kamp som dette her, så koker adrenalinet, og du blir automatisk revet med, og du vet at du må prestere 100% her. Frode Johnsen så vi der også. Slitt litt med bihuleproblemet foran denne kampen, men stille til start. Spennende om å se om han klarer å spille opp til sitt beste. Vinner i hvert fall hovedduellen der. Rosenborgs ball. Espen Søgaard har tenkt å være her på Åråsen lenge. Tegnet ny 5-årskontrakt med klubben. Basma med lang ball. Helt inn til Heinz Müller. Tyske keeperen til Lillestrøm stod i mål for Odd, og Odd slo Rosenborg i Skien 3-0 i fjor. Han reddet han straffe fra Frode Johnsen i åpningsminuttene. Så i motsetning til Lillestrøm, som har et lite Rosenborg-kompleks, så har ikke Müller det. Heller ikke stopper Rambekk. De har vært med å slått Rosenborg så sent som forrige sesong. Det er alltid godt det å ha spillere på laget som har plussopplevelser mot et såpass godt lag som Rosenborg. For det er ikke mange fotballspillere i Norge som
som har. Tidligere var det jo sånn at når du spilte med Rosenborg, så bare handler det jo om å hindre de å score. Men nå ser det annerledes ut. Men der Bråten kommer seg forbi Stefan Uto. Det ble tatt etterpå. Gjør det. Soleklart frispark, kommer alt for sent inn der. Drage Sundmo fra Kjelsås, kampens dommer. Ser vi slår en tunnel på Stefan Uto, så kommer vel Steffensen som kommer ut, og det er Steffen Andresen som kommer ut. Og ja, det var det, men etter at Stefan Uto kan vi si at det var sånn 2-0 i dueller, så må vi virkelig si at Bråten har redusert. Det har vært en av de mest spennende duellene i kampen der. Bråten mot Stefan Uto. Ødegård da. Bra mellom Søgaard Andersson, og så blir det litt for langt fra Sundgård, som var langt, langt tilbake. Flinke Lillestrøm til å ha to spillere rundt ballfører. Gjør det trangt og vanskelig for Rosenborg i åpningen her. Hørte jo Ove Røsler før kampen også. Nevne at det skulle spilles kompakt. Vi hørte Per Johansen sa det før kampen at vendingen i spillet vil bli veldig viktig for Rosenborg i denne kampen her, i og med at Lillestrøm er såpass kompakt og sideforskyver så hardt som de gjør. Men nå er det Lillestrøm som vender spillet. Espen Søgaard traff aldri lille Mif Sud med den passningen. Frode Jonsson. Skjermer fint der stopperpar Andresen Rambekk. Ja, bra gjort av Rambekk, som kommer fint inn bak stopperkollegaen der og skjermer den elegant inn til egen keeper. Og Müller har full kontroll. Folk Rosenborg, sakte men sikkert. Ødegård. Ørjan Berg prøver en tunnel, lykkes ikke med det. Hælsparket da, plukkes opp av Søgaard. Det var nok ute til kast der for Rosenborg. Søgaard har ikke vært helt heldig med ballbehandlingen og i åpningen. Han mistet en del enkle passningsvalg. Slått en del feil i åpningsminuttene av Søgaard. Så er det nye trenerteamet på Åråsen også. Ove Røsler og Gunnar Halle. Roar Strand da, en av de få som har skåret for Rosenborg denne sesongen. Han skåret jo ikke mot Fredrikstad sist, og da de vant 1-0 i Bodø, så var det jo et selvmål som skaffet Rosenborg-seieren. Ja, det er riktig. Så de står med skåringen til Roar Strand og innbytter Helstad i åpningskampen mot Ålesund, da det ble poengdeling. Kvarme ute med skade og koppen igjen liggende med bihulebetennelse. Så er det jo da også tid for Hoftun i spann med Riseth i midtforsvaret til Rosenborg. Den løser ofte fint. Det er ikke noe å si på rutinen i bekkfyreren til Rosenborg. Vi nevnte det. De var 130 år gamle forrige sesong, og plusser på 4 da i år. Vi snakker også med Vidar Riseth litt her før kampen, og han slet jo med en liten akilleskade. Vi ser hvor lenge han holder, forhåpentligvis gjør han jo det hele kampen. Det er klart med to stopper ute allerede. Hvis vi Riseth går, så sliter selv Rosenborg til tross for sin store stall med det.
De har jo da Dorsin i bakhånd som kan ta en bekkplass, og Basma kan selvfølgelig spille stopper. Så med Wehrmann leser spillet fint og blir tatt av øren der. Basma som er best inne i den klinga der. Kommer han igjen. Blåses av. Gir ikke Rosenborg fordelen der. Var kanskje ikke store fordelen å få heller. Nei, jeg tror neppe Båten hadde nådd den. Selv om han rask, så tror jeg nok den ballen var for langt fra. Det synes jeg var en korrekt dommeravgjørelse. Han har jo en del sekunder å vente der. Dommeren til han ser om fordelen er kraft. Frispark er det jo ingenting å se på. Basma mot Polstrand erstatter Saša Radulović. Vil ha klaget litt på den situasjonen der, mente at Pål Steffen Andresen kunne bare latt den ballen der gå inn til keeper. Stedenfor så gir Lillestrøm vekk et innkast høyt oppe på banen. Frode Johnsen får vippet den videre. Står igjen for Lillestrøm mot lille raske Mifsud. Og så får han løpt helt ned i rundvante. Og hvilken fæl klarering. Det er ikke bra Stensås. Det kom unna det med 0-0 i behold. Søgaard nå. Guda, men det gjør jo Mifsud en fantastisk jobb. En sånn arbeidsmoral, det er veldig smittsom. Se på dette, han kjører han på. Han snakker om i fjerde spor utvendig. Han startet med 20 meter tillegg der, men du ser at det skaper en situasjon inne i feltet som gjør at Stensås her klarerer veldig dårlig. Og Lillestrøm blir belønnet med et hjørnespark. Casey Wehrmann blir blokkert inne i feltet. Radulović nå høyre. Ja, flott inngripen av Frode Johnsen. Men viser veldig arbeidsvilje der, Radulović. Løper opp Johnsen igjen. Klart det, han lager et frispark der som gjør at Rosenborg må begynne helt på ny. Saša Radulović da, opprinnelig bosnier, flyktet til Australia, har spilt andre Bundesliga-fotball i Tyskland, havnet nå i Åråsen, i spin-around. Bråten skal prøve å leke litt fram med Wehrmann. Og kommer nydelig forbi Andersson. Skuddet blokkeres av Andresen. Ja, det er godt jobb av Roar Strand. Holder på å lykkes der, Roar Strand, med det umulige. Men det ble mye folk der selv for Roar. Det er intenst. Ser at det er to lag som har kommet skjevt ut i sesongen. Ja, to lag som på død og liv skal ha en trepoenger i denne kampen. Skuddforsøket til Roar ble blokket, men her kjemper han jo som en løve for å vinne igjen ballen. Roar Strand da, som Lassasje Fåge Hareide godt kunne tenkt å ha med i troppen til den viktige kvalikkampen mot Italia. Begynnelsen av juni, lørdag 4. Det er et spørsmål om veteranen nøyer seg med spill i Rosenborg. Espen Johnsen signaliserer 2 spillere i muren. Står Ødegård og Berg. Radulović med ballen. Får slått ut den så vidt. Så Casey Wehrmann. Og får ikke sett den. Og så er det scoring til Lillestrøm. Det er vel på Steffen Andresen det. Fra egen stall blant alle utlendingene på Åråsen.
Litt pussig situation, en halvklarering av Espen Johnsen. Han ser ikke utgangen av skuddet fra Casey Wehrmann på returen, og så stopper Paul Steffen Andresen der som en røyskatt og tupper den inn fra kort hold, og Lillestrøm opp i 1-0. Viser stor vilje der Andresen, og jeg må si inngripen til Espen Johnsen der, den ikke bra, virker som han ble hindret der. Jørgen får sovet god redning her, og her ser vi midtstopper, og han banker den opp i nettaket. Det ser nesten ut her som Espen Johnsen overhovedet ikke får sett utgangen av skuddet. Det kommer nesten som, oi sånn, der var ballen liksom. Akkurat den det ikke noe å si på, men selve feltarbeidet til Espen Johnsen i forkant der på frisparket. Det ikke bra keeperspill. Og du, Frode Olsen, burde vite det. Jeg må få lov å si det, for han blir ikke hindret. Han har fri bane frem mot ballen og har ingen foran seg, og feilberegner rett og slett buen med den Espen Johnsen. Så kan du godt si, Rosenborg bør være mye, mye flinkere i returrommet der og kunne få røsket den ballen der unna, men det gjør de ikke, og Lillestrøm viser stor vilje i boksen der. Har altså slitt med å score i Rosenborg de siste kampene. Han har hatt kun ett baklengsmål da, på de to siste. Så kom det etter et kvarter her på Åråsen mot Lillestrøm. Det er jo litt av en fremmed koloni samlet på Åråsen etter hvert, Lillestrøm. Og målskåreren kommer fra egen stall. Men her da, Frode Johnsen. Det er godt gjort av Frode Johnsen å i det hele tatt få slått den inn mot mål. Jeg ser meg litt av viljen, Harald, til Lillestrøm. Legger ned mye arbeid i det å vinne ball. Sundgård. Mot Mifsud, og lurer Espen Johnsen! En lekkere tall, men det annullert! Det annullert, dommeren har vært oppe, linjemannen har vinket for offside, men greit nok, det ble ikke mål, men hvilken lekkere tall! Se på den vippen han gjør over Espen Johnsen, det skal bli spennende, se om det offside. Det vel på håret at Hoftun... Det der onside. Jeg mener at Lillestrøm her blir snutt for en nydelig scoring. Det helt på håret det der. Jeg mener at håret er borte. Hoftun som siste mann hos Rosenborg. For en lekker detalj av Mifsud. Hadde jo ikke tilgitt forrige sesong under Arne Erlandsens ledelse. Fikk 11 kamper da, mange som innbytter. Skåret kun ett mål, men... kom inn. Vi ser jo åpningen, og har vært veldig god i de to kampene etter det. Det var jo strålende i Stavanger. Jeg så han i Stavanger, og han terroriserte midtstopperen til Viking med sin hurtighet. Landslagsspilleren til Malta. Det ballen der. Til Søgaard, får slått inn. Klarering av Basma. Har nok å jobbe med nå, Rosenborg. Ja da. Radulovic og Stefan Utu. Det var Riseth. Kommer Stefan Utu igjen. Her ser vi igjen Lillestrøm får godt betalt, altså. For hardt arbeid. Her er det vel Radulovic som oppe og bare går inn i duellen. Får et innkast igjen oppe på Rosenborgs halvdel. 1. mai skal jo egentlig være fri i dag for arbeiderne, men de har nok ikke oppdaget det. Lillestrøm-spillerne jobber som helter. Trykker på. Rosenborg sliter med å komme over halvveis begge banehalvdel. Ja da, og når du gjør det, så mister du ballen. Du akkurat sier det, nå begynner feilpassningen å komme hos Rosenborg. Det alltid et dårlig tegn, fordi... Og Wehrmann glimrende til Andersson. Åh, det på håret! Det fortsatt uten scoring da.
Arild Sundgård. Der var han meget, meget nær på passningen fra nummer 5 her. Litt I tvil om det var et innlegg han prøvde på, eller om det var et skudd. Nei, det nok et innlegg I retning Sundgård. Det skal veldig lite til I de situasjonene der. Utrolig vanskelig for keeper der. En liten flikk fra enten Riseth eller Sundgård eller hvem det måtte være, gjør at den type innlegg, innleggsskudd går I mål, altså. Hadde høy arbeidsmoral Lillestrøm før de fikk skåringen ved Paul Steffen Andresen etter kvarteret. Og det har definitivt ikke blitt noe mindre etter 1-0-skåringen. Stefan ute. Så langt har han ikke blitt den rundingsbøya som han kunne ha blitt for Bråten. Han har sett en offensiv spillende bekk som har vært plasseringssikker. Ja, Gunnar Halle, 20 minutter, og det ser ut som dere har lyst til å vinne. Ja, nei, vi hisser på å vinne den kampen her, så jeg synes vi kom litt sånn, ikke helt bra I gang, men vi fikk litt for lite trøkk på det, men nå har vi fått mer trøkk og fått opp både midtbanen og forsvaret bak, så jeg synes det ser bedre ut, og vi har fått et par sjanser også. Og så lyser det litt mer innsats av dere enn av Rosenborg, må kunne si det. Ja, vi skal I hvert fall gjøre det vi kan for å vinne den kampen her, så må I hvert fall innsatsen være det. Definitivt trøkk hos Lillestrøm, selv om Mifsud var uheldig med mottaket akkurat I den situasjonen. Jobber hele tiden, vinner den duellen Casey Wehrmann. Arild Sundgård nå. Ut fra Hoftun. Ser meg igjen, veldig flikkig gjenving enn Lillestrøm. Vinner absolutt alle duellene og holder ballen langt inne på Rosenborgs banehalvdel. Slipper den. Kore, der da Mifsud. Har Basma ryggen, gir ut til Radulovic. Får overhovedet ikke treff, men får en sjanse til. Åh, det var neste. Det er nære på at Koren får dratt med seg den med helen og kommer alene med Espen Jonsson. Det kun uflaks. Den slovenske landslagsspilleren som slapp å være med på utbyggelsen. Mot Norge på Ullevål, fjorhøst. Det norske landslaget virkelig viser klasse. Rosenborg over midtstreken. Det nesten så vi setter kryss I taket. Så langt så det vel egentlig bare Roar Strand som har vist den viljen som skal til for at Rosenborg skal komme seg vekk fra den posisjonen det nå. Men vi vet at Rosenborg har den kvaliteten I laget, Harald, som gjør at de sakte, men sikkert, helt sikkert vil spise seg inn I dette oppgjøret her også. Ja da, vi begynner ikke å dele ut poeng. Overhovedet ikke. Stensås, som har skåret fine mål I Royal League I løpet av vinteren. 3 skåringer der. Fortsatt uten skåringer så langt I tippeligaen. Sklir av foten til Ståle akkurat der, men han har jo en bollsolid venstrefot, og fra den posisjonen der så det farlig når han får skyttet fritt. Ballen litt fram, for å se om vi også får engasjert Daniel Bråten. Var I ferd med å forsvinne litt ut av kampen, sånn som han har en lei tendens til. Blir litt interesseløs ute på kanten der. Ja, det klart en feilvent Bråten ikke det vi ønsker å se her. Han jo helt klart best rettvent, når han får sette fart på. Sulli bare flikker den videre til Koren, spiller Mifsud. Greit å ha farta til Basma. Soli da. Berg og Stensås.
Dette bra, Rosenborg. Inn fra Ødegård. Fikk virkelig kjørt seg en periode. I ferd med å komme til hekten igjen. Rosenborg som først på de fleste duellene her. En sjelden feilpassning fra Ørjan Berg. Men likevel så har Rosenborg kommet seg etter å ha fått 1-0 i fleisen. Det som litt gøy med Lillestrøm, eller det som forskjellen fra fjor og tidligere, og det at når de angriper, så angriper de med mye flere folk. Det ikke bare en lange ball mot to tunge spisser. De får med seg sidebækker, men nå kommer stand. Godt utenfor målet til Heinz Müller. Den har Müller fullstendig kontroll på. Men igjen det Roar Sand som... Som sist på et Rosenborg-angrep. Han jobber utrettelig. Soleklar frispark. Sundgård går bare rett i rygg. Nå ser vi det. Ikke interessert i ball i det hele tatt der. Bra fra Stensås, så kommer det fri der da, Frode Jonsson. Nei. Rambekk hestehodet foran. Ja da, Rambekk henger på Jonsson som en tursekk. Mifs ut. Mot to Rosenborgere. Først Riset, så kommer Solli hjelpenes til. Basma ligger og sikrer. Det hjørnespark. Lillestrøm. Får mye ut av den, Midtsud. Vi ser med Rambekk. Kontrollerer den ut. Og gir ikke Jonsen det rommet han skal ha foreløpig. Sara Dulovic. Nede ved flagget. Og var nær for Arild Sundgått igjen. Det var en kanonsjans. Har jo virkelig tradisjon på dødballer, Lillestrøm. Er det Vidar Riseth som slipper sin mann? Arild Sundgått er bare et par centimeter fra å flykte den i mål. En par muligheter da, Arild Sundgått. En gedigen mulighet det, altså. Fra 5 meter. Fortsatt er han uten mål. Tippeligaen 2005. Han nærmer seg, definitivt. Han gjør det. Han har 2 ganske store sjanser nå, Sundgått. Jeg tar jo ball. Det kan vi vel kanskje avkrefte med den reprisen. Ja, får slått unna den, Müller. Lenger unna enn det Espen Jonsen gjorde da Lillestrøm fikk 1-0-målet. God inngripen av den tyske keeperen. Se med den i reprise. Velger å slå den og tar i alle fall et valg. Espen Olsen var i tvil, og da endte det med scoring.
fra seg ballen, slik at Stensås kan ta hjørnesparket for Rosenborg. Koren som var der inne, Solli. Setter I gang raskt, litt for raskt. Andre dårlige utsparket hans. Ja, det klart det blir upresist. Jeg ser med skåringen, Espen Jonsen helt I tvil. Skal jeg holde den? Skal jeg slå den, eller hva gjør han? Det blir noe halvveis ut av det. Det var I hvert fall ikke god den utboksingen, og så han ikke... Det ikke godt overblikk når returen slås inn fra Casey Wehrmann. Den nullskåringen til Paul Steffen Andrese. Etter et kvarter. Nå kan det bli 2-0. Åh, det var meget viktig, Hoftun. Der lå Mifsud helt alene på bakerste stolpe. Men fikk ikke ballen over hodet til Hoftun, der Aril Sundgått. Ser vi igjen. Se Mifsud alene der. Ståle Stensås nå aldri hjem på den om den ballen kom over. Men det spørs nok ikke om Espen Jonsen hadde vært ute og plukket innlegget. Men så alene skal vel ikke Mifsud få lov til å stå inne I Rosenborg-feltet. Fra Koren nå. Flott passning fra Radulovic. Kommer igjen til. Ja, var der igjen. Paul Steffen Andresen. Får ikke det hjørnespark han vil ha. Rambek. Mener selv han hette I ryggen på motspillet der. Jeg tror dommeren gjør det riktige. Det Rambek der, men det var målskåret på Steffen Andresen som herret utenfor. Godt spill. Stensås. Ser vi Torstein Helstad I oppvarming. Kom altså inn I denne kampen. Ser åpningen da mot Ålesund. Fikk reddet et Rosenborg-poeng da. Kan det hende at det blir rom for Helstad også her. Rødegård og Bråten ikke kommet I gang. Slik som Rosenborg hadde håpet. Nei, den bakre fyren, det lille som har spilt veldig godt. Det klart de har han Casey Wehrmann som hjelper dem veldig godt. Ligger igjen som et anker der og soper opp mye av det som foran de. Har med han. Ja. Der kommer evighetsmaskinen Roar Strand. Han misser Wehrmann for en gang skyld I mottaket sitt. Casey Wehrmann jo også en spiller I likhet med Mifsud som ikke hadde tillit hos Erlandsen forrige sesong, men som nytter stor tillit hos Ove Røsler. Bryter det flott der, Vidar Riseth. Leser den bra, setter I gang Basma I kamp med Stefan Urto. Den vinner Australien. Stefan Urto kommer fint ned og leser den og skjermer den elegant ut til død ball. Litt unødvendig synes jeg av Møller å sette ballen så raskt I gang I denne perioden. Hvor det leder 1-0, 10 minutter før kjør pause. Når han har hatt den fine inngripen han har hatt, så kunne han med fordel roa ned spillet og fått laget ut sånn som han gjør nå. Ja, flikker videre, Sundgått da. Ja, får skutt. Men der nærmer seg. Ja da, tredje avslutningen til Sundgått. Startet fint der ofte.
Skjermen greit. Her indikerer Vidar Riseth at han må skifte. Kan jeg se ute på banen? Han går og halter. Og viser til benken at han vil ut. Ser vi avslutningen til Sundgård. Sliter av litt rann med en skade i ankelen. Det vel Achillesen som rett og slett problemet. Han har slitt med Achilles problem lenge, Vidar Riseth, og fikk seg et spark i forrige uke, og det medfører at han tåler mindre og mindre for Kjærs fotballkamp. Han har vel ikke akkurat tatt noen store treningsuker for Katarina Åråsen-kampen. Her kommer han se seg et frispark. Duellen der med Sundgård. Så han halter litt tilbake igjen. Han var, snakket jo med Vidar Riseth før kampen, Frode. Han var usikker på om han i hele tatt kunne spille, men tok en sjanse da etter oppvarminga. Nå kjenner jeg noe Vidar Riseth ganske godt, og han pleier å si det før hver fotballkamp. Men det var vel alvor denne gangen her, og han må nok ut dessverre for Rosenborg. Den grei. Flott inngripen av Espen Olsen. Nå, en dribletur. Solli som har overtatt den sentrale midtbanerollen hos Rosenborg. Han prøvde seg fram der. Andre kampen på rad. Nummer 11 her, får prøve seg. Kommer Hoftun med kjente kly. Så løpet til Strand der. Kom aldri fram til Roa Strand den ballen. Berg. Rambek har gjort en bra jobb, han. Som vikar for Frode Kippe inn i midtforsvaret til Lillestrøm. Begge stopperne deres skulle ha spilt bra, men det er klart Rosenborg gjør det litt enkelt, synes jeg. Jeg synes de kom inn med kantspillerne sine veldig tidlig. Så Bråten blir tvungen til å komme inn i banen, og nå kommer Stefan ute. Hoftun har liksom ikke den rytmen i angrepsspillet sitt, Rosenborg, synes jeg. Foreløpig. Ja, vi hørte jo Gunnar Holle tidligere omgangen. Var ikke fornøyd med åpningsminuttet til Lillestrøm, men så kom de virkelig i gang. Og kriget jo rett og slett Rosenborg ut av stil. Og Mifsud. Innlegg som ble registrert i tårnet på Gardermoen. Berg, kamp med Poré, kommer seg unna der, Berg. Og så henter det også på den måten der. Ja, det har skått to passninger utover der nå i dag, Arjan Berg, men han snakker med dommeren der, og jeg er enig med han. Han burde hatt et frispark i den situasjonen der. Dommeren velger å gi fordel helt til han blir presset til å slå en feilpassning. Jeg mener han burde få et frispark. Han samlet til opp frispark egentlig på passert, men det var jo to frispark. Det var fire frispark i den situasjonen der. Men så lenge han var på beina, så fikk han fordel av det. Spørsmålet var om han hadde fordel egentlig til sjuende og sist. Ivar Riseth fortsatt på banen. Litt bedre i de situasjonene der også, Espen Jonsson. Og innmellom har han lukket øynene når han skulle sparke ut ballen på den måten tidligere. Lukket øynene, foldet hendene og tok et ørlite fader vår. Langt bedre nå. Det er klart, når media også fokuserte på hans teknikk hver eneste gang han var borte i ballen, så blir det ikke noe bedre av det, nei. Nei, det gjør ikke det. Frode Jonsson, frispark. Jeg bruker dommeren fordelsparagrafen helt riktig. Vente og ser om Rosenborg drar fordel i situasjonen. Det gjør de ikke, og ser vi Vidar Riseth med hoftefest. Dorsin er i oppvarming. Det Rosenborg angriper. Solli på høyre nå. Oi! Müller slår den i eget tverrligger! Rosenborgs desidert største sjanse etter 40 minutter.
Kunne virke som Müller hadde fullstendig kontroll på denne. Skal vi se han igjen. Får vel kanskje en liten fin på den ballen der, Müller. Hvis det ikke så hadde den gått rett inn fra Soli. Her borte igjen og slår den i tveilegger ut. Har ikke hatt marginene med seg i Rosenborg. Her var det en kamp hvor de hadde marginene med seg, så var det vel oppe i Bodø da de vant 1-0. Ja. Bodø-Glimt var vel så gode og skåret et selvmål. Det er klart i kampen mot Ålesund, og ikke minst den forrige runde mot Fredrikstad, så hadde det vel sjanser nok til å avgjøre. De så Dorsin gjør seg klar. Da blir det vel rokering da. Går vel Dorsin inn på bekkplass, og så kommer vel Basma inn i stopperpar med Hoftun. Var jo obs på dette her, at det kunne skje før kampen, med at Vidar Riset var usikker før start. Holdt altså en snøv omgang. Minutter, ja. Første tippeliga-opptreden til svensken da. Så han uttalte her i lokalbladet at han var redd for at han skulle råtne i andre divisjon. Rosenborgs store stall. Fikk jo mye tillit forrige sesong da han ble kjøpt inn, Dorsin. I år har det blitt andre divisjons fotball. Etter nå, Mifs ut nå. Hofte. Det var fint for han spilte på venstre bekk for Rosenborg i fjor. Gå inn på en litt sånn uvant høyre bekk-posisjon akkurat nå. Skal vi se hvordan han løser det etter hvert. Ja, målskårer Andresen rydder opp foran Roar Strand. Sterke duellspiller både Rambekk og Andresen. Dorsin spilte svensk der. Dorsin til Andersson. Det blir det lite ut av, i alle fall når de spiller på forskjellige lag. Jo, landslags aktuelle bekker. Flott lest av Werner. Søgaard prøver skudd. Ja. Og avslutter med venstrefoten der, Sørgaard. Det var vel aldri noen reell fare for Espen Jonsson, men likevel en avslutning som skaper litt liv på tribunen. Her minutter i en ordinær tid, lagt til ett. Tre minutter å gjøre det på da, før pause. Der Frode Jonsson. Ja, da. Og en annen spiller fra Grenland som vant en duell. Anders Rambekk, Rosenborg igjen, Ørjan Berg. Kristoffer Andersen får klarert i første omgang. Det er sånn hvor mye hurtigheten betyr i fotball. Rambekk løpte fra Jonsson. Det går nå ut på høyre. Tar med seg Dorsin. Strand, flott flikking. Skuddene har vært godt utenfor stengene. De har det fra Roar. Jeg har sett Roar skåre en del mål fra den posisjonen der, selv med venstrefoten. Da pleier de å gå ned til venstre fra keeper. Denne gangen så sklir han av. Blir fra baktung akkurat i skudd øyeblikket der Roar Strand. Men han er jo... Han gjør jo en enorm innsats for laget Roar. Spilte en veldig god første omgang. Ja da, det er jo ikke for ingenting at landslagssjef... Håper at han kan få lokket Roar Strand tilbake i landslagstroppen. Flikke fra Sundgaard. Hoftun er der. Vil han ikke ta på farten, tar han på rutinen og plasseringsevnen. Kan jo legge merke til nå at Rosenborg sine kantspillere har byttet siden. Åpne godt over på venstre, mens Ødegaard har tatt en høyre kantposisjon.
Stefan Utto fått langt kast, det var inne I tilleggsminuttet. Jeg har vel sett det lengre. Gifts ut. Helt tilbake til Müller. Slitt litt med igangsetningene sine Müller, synes jeg. Det vinket for offside. Mer tvilsom den offsiden, der Mifsud ble... Hadde ballen bak Espen Johansen. Målet som ble annullert. Den der grei. Den der helt grei. Der har Bråten halve kroppen foran Andersson. Mens jeg mener jo at Lillestrøm ble snutt for nok et mål. Vi skal se på den, men aller først. 1-0 til pause. Målet kom etter et kvarter ved denne mannen, Pål Steffen Andresen, og det kom på denne måten. Først en litt dårlig klarering fra Espen Johnsen. Casey Wehrmann vinner ballen, og den ser ikke Espen Johnsen nok. Og så Andresen der og får banket den inn. Ja, altså hele situasjonen starter med at Espen Johnsen feilberegner det innlegget der og gir en dårlig retur. Knallhardt jobba. Og så situasjonen der du mener at Lillestrøm blir snytt for en skåring. Der slår han ball, og jeg mener der at han bak Erik Hoftun. Jo, en herlig lekker detalj der, og jeg synes den skåringen burde vært godkjent. Dommeren ikke enig med deg, Frode Olsen, så dermed står det 1-0 til Lillestrøm ved pause. Vi tilbake med andre omgang etter nyhetene. Programmet presenteres av Parabol- og kabel-tv-selskapet Kanal Digital, boligalarmleverandøren Sektor Alarm, møbelprodusenten Gjellegjæra, Pål Steffen Andresen etter et kvarter. Lillestrøm kriget Rosenborg ut av stilen I første omgang. Rosenborg har gjort ett bytte. Daniel Bråten hadde vi store forventninger til. De ble ikke innfridd. Det så også Rosenborg. Og dermed har de tatt ut Bråten og satt inn Torstein Helstad med nummer 20. Og Rosenborg ut I andre omgang. Liggende på tabellen I øyeblikket. Nummer 12 på kvalikplassen. Tenk om det skulle stå seg søndagskvelden ut, Frode Olse. Tenk om det hadde stått sesongen ut her. Ja, det nok de som hadde ønsket det også. Få brutt Rosenborg-dominansen I norsk fotball. Men vi får se. Det går også på motsatt kant. Vært anonym I første omgang. Det var jo gode De offensive gutter der, ungguttene med Ødegård og Bråten mot Fredrikstad. Har ikke vært gode på Åråsen. Her har vi da Helstad, som har overtatt for nettopp Daniel Bråten. Rett I klypene på Heinz Müller. Müller har I det hele tatt imponert oss med godt feltarbeid. Bonsolid. Gjorde en bra sesongavslutning da han kom inn for Holtan. I Odd mot slutten av sesongen I fjor. Ellers har han stort sett vært en reservekeeper på sin ferd rundt omkring I tysk fotball. Litt friskere nå I andre, eller hva? Berg og Stensås. Rett I Müller igjen. Rosenborg best I åpningen av andre omgangen. Se om det fortsetter. Så ser vi både Brattbakk og Vinsnes I oppvarming for Rosenborg. Ikke lik seg, Henni. Hva? Ikke lik seg. Trønder han. Nei, det ikke lik seg. De har liksom ikke den angrepsrytmen som de så gode til når de på sitt beste. Her har også Lillestrøm vært bra I denne kampen. Mener at de har spilt flere gode kamper, men blitt snytt.
Ja, Per Johansen, du har satt inn på altså du har byttet i pausa. Hvorfor har du gjort det du har gjort? For det første så Vidar Riese fikk kjenning med Achilles, måtte ut. Kristi Bass må gå inn og spille stopper, og Mikkel Dorsin høyreback. Og så har vi byttet inn Torstein Helsa, som legger seg litt inn sentralt sammen med en, Frode Lonsen. Noe måtte gjøre, synes du, etter første gang? Ja, absolutt, absolutt. Hva forventer du nå? Nei, jeg forventer at de skaper et større trøkk. De skapte jo knapt en sjanse. Så det forventer at vi flere massive bevegelser samtidig på siste tredjedel. Det var alt for mye stående, alt for lite skjæringsbevegelser og mye tekniske feil. Ja, den største sjansen til Rosenborg skapte faktisk Lillestrøm. Da Heinz Müller slo et overlegg i egen tverligger. Ja, og sett bort fra den halvsjansen der, så var det to-tre skuttforsøk fra Roastan ut forbi 16-meteren, som var det eneste Rosenborg skapte. Startet da også, som Peri sa, Peri Ivar Hansen med Vidar Riseth. Gikk ut noen minutter før pause på grunn av Achilles problemer. Dermed er Basmaja stopper kollegaen med Hoftun. Dorsin nå høyre bekk. Et relativt ubetydelig bytte, tror jeg. Basma besitter farten Riseth og Dorsin en god bekk. Shane Stefan Uto trodde han skulle få store problemer med Daniel Bråten i denne kampen. Det skjedde ikke. Rydder han opp foran Helstad også. Livsud, som hadde ballen bak Espen Jonsen, til 2-0 til Lillestrøm, men ble avblåst for offside. Nå du ikke var enig i, Frode Olsen. Nå kommer Lillestrøm igjen. Går. Et andre forsøk. Får ikke tak i den heller, Ødegård. Det blir jo selvfølgelig diskutert den situasjonen der. Livsud ble spilt fri. Hoftun hang litt grann tilbake. Ja, og regelverket, altså dommerenes regelverk, forteller jo det at hvis linjemannen er i tvil, så skal det komme det angripende laget til gode. Og det ser vi jo gang på gang blir brutt. I dette tilfellet så mener jeg helt klart at Mifsud var onside i det ballen blir spilt. Og så har du sånn en forsvar på vei ut og angripende vei gjennom, og da er det veldig vanskelig å være linjemann, altså. Definitivt ulike meninger om den saken. Dommer Brage Sandmoen valgte å annullere. Står 1-0 til Lillestrøm. Lillestrøm som har hjørnespark. Hadde jo en litt dårlig klarering i forkant av 1-0-mål til Lillestrøm. Espen Jonsson fikk ikke bokset ballen langt nok ut. Folk mot Espen Jonsen inn i målgården. Sasha Radulovic. Rett på Dorsin. Det er bra av Andresen. Stopperen som har blitt hengende oppe. Altid med på dødballer. Og så blir blokkert skuddet fra Espen Søgaard. Glimmende gjort av Andresen, som får vippa den ballen der inn igjen i feltet. Så er det vel Roar Strand som hindrer skåringen. Det er det vel. Kunne det fort stått 2-0 i den situasjonen der. Sørgaard får avslutte med venstre fra ganske kloss hold, men Roar Strand er redd en engel for RBK. Da kommer Mifsud. Blokkes av Ørjan Berg. Skuddforsøket. Kanarifansen roper på Steffen. Ikke Iversen, men Andresen. Definitivt ikke Iversen. Paul Steffen Andresen har gjort en meget bra jobb som stopper. Er farlig når Lillestrøm har dødballer. Og er også mann som har skåret kampens eneste mål. Og Lillestrøm som har 7 utlendinger i startelveren. Kun 4 nordmenn. Så har du da målskåren fra Egenstad. Helstad. Der var han
igjen med en klarering. Omtalte Paul Steffen Andresen. Som Helstad som slår et tidlig innlegg. Veldig ofte blir det veldig farlig. Men som du sa, Andresen i sammen med Rambeck må man få lov til å se. Har spilt en veldig bra kamp til nå. Så vi også kipperstatter Rambeck inn i feltet der. Passer på Grenland-kollega Frode Jonsen. Men der! Strålende redning av Müller, og så redning på streken igjen av Andersson. Og så vil Rosenborg-spillerne ha straffe. En eventyrlig sjanse! Det var en kanonredning av Heinz Müller. Fantastisk redning, her kommer det først. Ørjan Berg har muligheten. Redning med helen der av Andersson selv. Får noen muligheter for Rosenborg. Nå har Rosenborg hatt en målsjanse. Når de først fikk en, så fikk de tre på rad. Det var en klasseredning fra Müller. Det virker i reaksjonsredning. Og så hadde han både dyktigheten og flaksen inne. Svenske Kristoffer Andersson fikk reddet retur på streken. Dorsinteberg og Helstad. Andersson som klarerte igjen, og så Wehrmann er ikke i forsvarsposisjon, og Rosenborg sliter med å komme tilbake. Og så blir Mifsud dratert ut, og så er det en lekker detalj, to lekkere detaljer, og så avslutningen er for dårlig. Avslutningen står ikke i stil med resten av det han gjorde. En liten toss fra Øya Malta, 1,64 høy. Han er en stor fotballspiller. Høy arbeidsmoral på og Mifsud jager muligheter, skaper de helt alene, sånn som denne situasjonen her, med knallhardt arbeid. Herlig tunnel på Soli, og så strøk han forbi Stensås. Uten tillit hos Arne Erlandsen forrige sesong. Men Erik Hoftun burde nok hatt frispark i foranledningen, den muligheten der. Rambeck vipper videre til Helstad, og han rydder opp igjen. Ender med hjørnespark for Rosenborg. Har vist med et par anledninger der farten sin. Her ser vi redningen til Jonsson og redningen til Müller. Og ikke minst, følg med nummer 5. Det er nær armen, men det er ikke hens. Det er i hvert fall ikke straffespark. Müller med en utboksing, det var ikke like lekker som i sted. En innboksing fra Müller. Australsk utboksing. Bomrang. Se på den. Heinz Müller med en strålende redning. Ingen i sted. Litt heldigere med den. Bokser ut til... Ja, det blir akkurat hjørnespark. Rosenborg langt friskere i andre omgang enn det vi så de første. Dette er jo Rosenborg. Satt trøkk på det nå. I første gang så var det knapt nok Rosen. Frode Jonsson, i likhet med Sundgått, fortsatt uten mål i årets tippeliga. Fjordrød stoppskåret med 19. Se på den, han forstår merkelig fri der i feltet. Nå er det andre gang for rad hvor Rambeck har latt tidligere klubbkammerat få gå fritt opp og helt av mål, og det skal han ikke gjøre for ofte. Presser han i duellen der, men ikke nok. Sånn godt om Mifsud. Sånt utover Berg. Men det virker ganske alvorlig det at det er mange som roper på assistens fra det medisinske her. Men det virker som om Ørjan Berg sklir rett i forkant her. Skal vi se det på en? Ja. Han sklir akkurat det han skal vende av spilleren der, Ørjan Berg, og har fått en skade i armen. Ja, det er...
det där så inte bra ut. Jag det där är brudd. Jag är rädd du har rätt där. Jag såg albuen på vänster hånda till Örjan Berg. Kan ha kommit något ut av led där eller är det ett brudd? Det såg inte bra ut. Signaliserar för byte, det tror jag är soleklart. Rosenborgs ramler på armen. Ramler på armen där och så kikar han på armen så ser man det tydligt att de bilderna där är inte för för flotte. Där ser man tydligt att albuen han ser ut av position eller han har bräckt under armen. Örjan Berg. Vi får checka upp den. Vi har Karsten Sjöbreid nere på inre banan. Vi får Fredrik Winsnes in för Örjan Berg. Vi är intresserade i att höra Karsten efter vart. Hur allvarlig det är med Örjan Berg. Tre byter hos Rosenborg. Först Dorsin för Riset, så Helstad för Bråten och nu Winsnes för Örjan Berg. Här har vi Dorsin. Trommestikker beina til Mifsud. Det vanskelig, man ikke får slått ut fallskjermen heller. Han gir ikke opp en ball, Mifsud. Så Fredrik Winsnes på banen for Ørjan Berg. Aldri må å se en spiller bli såpass alvorlig skadet som Ørjan Berg ble der. Heldigvis spiller han jo fotballen stort sett med føttene, Ørjan. Heller med ballbøringen, skulle fint ut, snublet litt selv, og så kommer Søger med voldsom fart, og så ramler han for kjært på venstre armen. Det så ikke bra ut. Men som du sa, Harald, Rosenborg har gjort sine tre bytter, det kan være ganske avgjørende. Får de en skade til det her nå, så må de avslutte med teamen. Så er det jo en del sånne elementære feil som dette her da, som faktisk har gjentatt seg flere ganger for Rosenborg nå. Stensås. Da har jeg sett han og Ødegård ute på venstre side der, slitt med elementære ballmottak. Winsnes. Det var ikke akkurat noen klasseberøring med der heller. Den første Winsnes gjorde. Vi har altså hatt en kjempesjanse den andre omgangen, Rosenborg. Først kjemperedning av Müller, og så Andersson Bekken reddet returen på streken. Casey Wehrmann nå for Lillestrøm. Gjør en god defensiv jobb, Wehrmann, men han er litt underjaktig med ball i beina. Slår vel litt i passningsspillet sitt. I forrige sesong så lå han jo i åpen krangel med trener Arne Erlandsen, og det var vel heldigvis han var på benken. Det var vel bare nødsfall han kom inn på ballen. Nå er han fast som midtbaneanker hos Ove Røsler. Vi har sett mange eksempler på spillere som overhovedet ikke er i nærheten av å kanskje få spille på et lag, bytte klubb og blomstre og vise seg som de fotballspillerne de er. Per Ivar Hansen, presset Rosenborg-trener.
2007 tilskuere. Det var vel drøye 600 mindre enn det var på tilsvarende kamp forrige sesong. Da det endte 2-2. Det var 2000 mer enn de som så Lillestrøm slå Lyn 1-0. Og her strålende! Og det Ødegårds første tippeligaskåring for nyklubben Rosenborg. Fikk gå opp helt uinnrett der. Det bra slått. Det virket ikke som om det var så farlig. Vi satt liksom litt tilbakelent, og så gikk den i en herlig bue bak Heinz Müller. Avslutningen til Ødegård, som vi ser igjen her. Semi Stensås slår et flott innover skrudd frispark. Ødegård får løpa merkelig upressa, men det jo en glittrende skåring fra Ødegård. Ja da, det jo et herlig slått frispark også. Får jo en perfekt bue over Müller, som sjanseløs. Det virket liksom som om Lillestrøm skulle avklare det. Her kommer de igjen, men det vinket. Sundgått vil ha straffespark, selvfølgelig. Men assistentdommer har allerede vinket i forkant av situasjonen. Lingemann var oppe med flagget, og kamplederen valgte bare å gi fordel i det han så. Espen Jonsson hadde ballen i hendene. Bra dømt. Vi ser om dette får Rosenborg i vanlig flyt igjen da. Utligningen til Alexander Ødegård. Sitter med en følelse av at Rosenborg kommer til å ta over, men kan være med å ta feil. Har vært klart best i andre omgang. Harald og Frode, når det gjelder Ørjan Berg, så siste nytt der at det ikke skal være et brudd. Det skal være en albu ut av ledd, som nå på en måte plassert på plass igjen. Så, ja. Så vet dere det, at det faktisk ser ut til å ha gått mye bedre enn det dere så på TV. Ja, dere så på TV at Helstad var nær ved å gi Rosenborg ledelsen. Nok en flott redning av Heinz Müller. Det der noe jeg kaller for en X-Files-redning, Harald. Det en redning du bare må se for å tro at det mulig. Så vi den ballen i mål også, Torstein Helstad. Ja, det det virkelig klasse, og det keeperspiller Heinz Müller viser der. Til Ødegård i og Rosenborg en helt annen tabellposisjon også. Oppe fra 12. til 8. plass med ett poeng. Et par poeng til, så ser det helt annerledes ut, selvfølgelig. Og her glepper det litt rann, og Mifsud får sjansen! Og det også en strålende redning av Espen Jonsen! Retter opp mye der! Wehrmann roter bort den. Det glimrende jobbet tilbake av Frode Jonsen. Kunne virke som Mifsud her pådro seg en krampe eller en strekk i det han fyrte av det skuddet mot Espen Jonsen, som varte opp der med en kanonredning. Flott beinparade av Espen Jonsen. Og nå lever kampen. Varslet bytte. Mifsud. Er det unge Magnus Myklebust som skal inn? Ungdomslandslagsspilleren. Frispark Lillestrøm, men vi ser situasjonen igjen. Hoftun på her da. Det strålende redning. Espen Jonsen på skuddet fra Mikael Mifsud. Det kjapt nede, det Espen Jonsen. Det Michael Mifsud. Det fra Malta, så det litt anglofil egentlig. Her ser vi ham. Har gjort en god kamp, Mifsud. Får velfortjent applaus i det han hinker banen. Ja da, gjort nok en god kamp. Og også han som var matchvinner i forrige hjemmekamp. Lillestrøm slo Lyn 1-0. Nå han ute. 19 år gammel Magnus Myklebust der inne. Har gått løypa til sportsleder Jan-Åge Fjørtoft. Fra Gursken via Hødd til Åråsen.
Får en hånd på den også, Espen Jonsson. I forkant, og den var korrekt, Frode Olsen. Det skal jeg være enig med assistentdommeren. Det virker som om Lillestrøm har løpt seg litt tomme nå. Har ikke så mye å svare med som de hadde i første omgang. Ja, dette en 10 000 meter, og så la det ut i 5 000 meter tempo. Jobbet og kriget kolossalt i første omgang. En periode midtveis der rundt skåringen, så hadde jo Rosmo problemer med å komme midtveis opp på egen banehalvdel. Ja, nå har Rosmo tatt mer over, styrer mye mer det som skjer oppe her nå. Jeg synes også de har lykkes med det trekket de har gjort, å sette Helstad inn litt mer sentralt i banen, skapt litt mer bruderi for de to stopperne til LSK. De har sendt ut på stadige løpeturer, og de har skapt litt mer uorden i forsvaret til Lillestrøm. Litt uryddig pasningen til Strand der også. Det får ingen konsekvenser for Rosenborg. Varslet bytte også hos Lillestrøm. Sascha Radulovic som skal ut. Johan Peter Vinsnes inn. Han gikk vel ut i 5000 meter tempo over Strand også. Ja, men han pleier å holde i tid. Ødegård blir tatt hånd om. Da stopper duoen til Lillestrøm. Her er Hoftun flott og bryter. Leser glimrende der. Kommer bytte vi nevnte. Sascha Radulovic ut. Vinsne som startet i Rosenborg. Han har vært litt via Byåsen og Moss og Scheidover. Før han havnet her på Lillestrøm, og det har vært noen sesonger. Normalt trives vel Vinsnes best på høyre siden, men han går inn og tar posisjonen til Radulovic på venstre. Mye kan tyde på det. Han får flikket ut her, Stensås, venstre slegga. Blir blokket av målskårer Andresen. Offer seg i den duellen der. Livsviktig. Kommer Soli. Det hjørnespark for Rosenborg og Ståle Stensås. Har nok med forsvaret sin nå, Lillestrøm. To vitt forskjellige omganger. Lillestrøm meget dominerende i første. Nå er det Rosenborg som har kampen i sin hull og hånd. Har fått en utligning. Jager ledermålet. Høyt oppe der, lille Kristoffer Andersson. Kommer Myklebust. Innbytternes rar etter her. Vinsnes nå. Strand der og rydder opp. Ja,
Jan Peter Vinsnes. Sier passningene Frode Olsen har ikke vært av samme klasse. Vinsnes fyrer av. Da prater vi om Fredrik Vinsnes. Det går himmelhøyt over fra Vinsnes, som normalt har en veldig god venstrefot. Men det som er interessant, som du var inne på her, det er Casey Wehrmann sin rolle. Og veldig sentral i det defensive arbeidet, men Bunori sliter der nå. Har løpt mye Wehrmann. Og har problemer nå med dem opp for midtbanen til Rosenborg, synes jeg. To friske her da, i Myklebust og Johan Peter Vinsnes. Rambekk, det er bra. Tilbake og rydder opp. Blir en mulighet her. Stensås har mye plass å gå på. Fra sin venstre bekkposisjon. Med en dårlig passning inn til Fredrik Vinsnes i stedet. Så blir det blåst mot Vinsnes i tillegg. Ja, det er Wehrmann som er inne og bryter det angrepet for Lillestrøm. Så vipper Fredrik Vinsnes helt litt opp i det han skal gå fremover, det Wehrmann. Vi har en meget god kontringsmulighet der, Rosenborg, som da blir ødelagt ved en upresis passning. Det var flere sånne lange baller fra Lillestrøm før. Varierer spillet sitt mer enn i tidligere sesonger. Her vinner også Vinsnes ballen fra Strand. Det kan bli meget farlig. Hvis han får gitt riktig, Myklebust da. Og blir fratatt ball. Ståle Stensås rydder opp i strålene. På strålene maner. Det var Lillestrøm 3-2 situasjon mot Rosenborgs forsvar. Passningen fra Vinsnes blir litt unøyaktig. Kommer bak Myklebust, som gjør at han får et lite feilskjær. Får ballen bak seg. Det var et lite feilskjær fra Rosenborg også, som ga Lillestrøm denne muligheten. Dårlig passning mot Strand, så blir løpt opp av Vinsnes. Får passningen litt bak seg, Dirk Myklebust, som gjør at Stensås kommer inn. Honnør til Stensås. Ja, målskår i Ødegård. Det var vel egentlig mer ment som et innlegg enn som en avslutning, men det var avslutningen det ble. Nå da. Müller har vel kontroll på den. Satt og kikket litt på statistikken til Heinz Müller her. Han var tre sesonger i Hannover 96 og spilte seks kamper på tre sesonger. Så var han i Arminia Bielefeld. Han fikk ikke spille i hele tatt. Nå var han i St. Pauli på Reeperbahn og spilte 16. Før han gikk via Jan Regensburg med fire kamper til Odd Grenland, så han har vært reserve mye. Men har virkelig våknet i Odd forrige sesong og nå i Lillestrøm. Og så er Powell inne på banen, dere så bytte.
betyr at Sund gått 84 serierunder. Vi står oss uten scoring. Det som Ove Røsle sa til oss på fredag. Hadde Arild Sund gått scoret til hver kamp for Lillestrøm, så han har spilt i AC Milan. Og hadde Heis Müller holdt nullen i hver kamp, så han tror jeg han spilt mer enn de kampene han har spilt. Så det vel, så da det vel meningen at han skal være på Åråsen fortsatt, så at da kan han ikke score i hver kamp. Fortsatt tillit. Og det Lillestrøm fansen selvfølgelig fornøyd med. Powell redusert til innbytter hos Lillestrøm. Men Rosenborg trykker på ganske bra nå. Lillestrøm blir presset langt tilbake på egen halvdel og kommer ikke opp i ballfører på samme måte som de gjorde i første omgang, selv om de vinner ballen her. Du ser de blir hele tiden det lille steget for sent ute. De vant jo alle dueller i en periode i første omgang. Nå taper de det meste. Hva blir dominansen deretter? Så det Dursin som roter seg vekk i midtbaneankeret til Lillestrøm. Casey Wehrmann. Basma mot Myklebust, og der får Lillestrøm frispark rett utenfor 16-meterstreken. Meget farlig posisjon. Klart det Basma som springer bare i beina til Erik Myklebust. Ja, ser man det igjen? Ja, det ser jo at, Rosenborg er borte hos dommer Brage Sandman og sier at det Myklebust som snubler. Det mer et uheld, men selvfølgelig så han på vei etter ballen, og selv om han ikke feller han med vilje der, så blir han jo hindret. Spist og spist, og dømt og dømt. Robert Corén. Skrur det, åh, Espen Johnsen. Det ikke bare at han tar det fast. Ja, det et herlig skudd fra Corén som Espen Johnsen viser klasse på. Leser den i forkant Espen Johnsen og ligger og koser seg der i luften når han tar ballen. Det jeg helt sikker på han gjør. Det en koseball! Ja, det en flødekager som vi kaller det på Vestlandet. Får det med seg høyrebekk Kristoffer Andersson Lillestrøm. En gang. Ingenting å si på arbeidskapasiteten til Wehrmann. Hadde passningsfoten vært like god som innsatsviljen, så hadde han også spilt for AC Milan. Og Lillestrøm hadde vært en ganske rik klubb etter hvert. Anne Corén treffer Strand. Som at Rosenborg skulle dominere dette her helt ut. Og like før det blir kluss i vekslinga der. Kollisjon nesten. Total misforståelse mellom Hoftun og Basma. Og nesten selvmål av Basma. Det er rett før Basma setter den til venstre fra Espen Johnsen. Ser vi det igjen. Begge to går på ball. Ja, svak kommunikasjon mellom stopperne til Rosenborg. Basma ser vel det at Hoftun aldri vil nå den ballen og komme inn i sikre. Så han litt i tvil likevel og slenger frem en fot der. Som gjør at Espen Johnsen må strekke seg. Ja, det virker som om Rosenborg skulle dra dette hele veien ut, at det var de som skulle være nærmest 2-1-skåringen, men så har Lillestrøm slått tilbake nå de siste par minuttene. Corén. Den tar Vinsnes seg av. Ja, det var to Vinsnes, en på hvert lag. Så gjør Vinsnes 2 en dårlig avlevering. Vinsnes 1 og Vinsnes 2, ja. Det er Johan Petter her, nummer 2. Johan Petter og Myklebust har satt litt fart i det for Lillestrøm. To ganske gode bytter fra Røsla. Fått satt inn på litt friske krefter. Johan Petter Vinsnes igjen.
ut og mot Myklebust. Kalari-fansen vil ha hens på Soli. Han vil ikke domme drag i samme mål. Søker til Powell. Godt utenfor målet til Espen Jonsen. Jo, men nå Lillestrøm fullstendig tilbake igjen I oppgjøret her, som Powell I relativt god posisjon. Sklir av foten på Powell, litt press av hoften ned han I avslutningsøyeblikket. Men likevel, nå det Lillestrøm som pumper baller bak forsvaret RBK. En duell vinner Basma mot Magnus Power. Dorsin slår langt, og der Ødegaard. Og blir stoppet av Paul Steffen Andresen. Gjort en meget god kamp for Lillestrøm. Også han som ga Lillestrøm ledelsen etter et kvarter. Ja, det var en viktig tå fra Andresen. Petter Vinsnes, langt mot Myklebust, og der var, hvor var det der, Hoftun? Langt bort av felling, og der kan du få et høstfarveskort, Hoftun. Det ble gult. Publikum står og hyler, og det gjør også Casey Wehrmann Lillestrøm. De mener at Hoftun siste mann, og skal ha rødt kort. Jeg mener den helt riktig dommeravgjørelse. I den fellen så Christer Basma bak Hoftun, men likevel Hoftun. Men det var en voldsom åpning I Rosenborg-forsvaret der. Slett ikke bra. En lang passning, og så se den igjen. Null sikring. Det klart at det skal du ha rødt kort for forfelling som bagerste mann, så skal du frata angriperen soleklar målsjans. Det vel det dommeren Ja, nok en vurderer, men ok. Nok en posisjon å diskutere rundt Frokostbord I morgen tidlig, men uansett, Hoftuns tredje gule kort denne sesongen. Så han får ikke spille neste kamp, som vi ser. Han ble litt mer I tvil når jeg så det prisen der. Han var ganske alene I Hoftun, og vel. Ja, og neste Rosenborg-kamp mot serileder Start. Så vi ser om Wehrmann har krefter til å legge noe krutt I denne. Ja da! Masse krutt! Så krutt at det slo I både beina og stolpen bak Espen Jonsen. Centimeter fra å ta ledelsen. Jeg tror jammen Espen Jonsen var på den avslutningen til Wehrmann. Ja da, det var han som slo den I stolpen. Og det kanonredning igjen. Keeperen har spilt en viktig rolle her. Kritiserte Espen Jonsen litt for den første inngripen I forkant av 1-0-skåringen til Lillestrøm. Men landslagskeeperen har hatt et par herlige redninger etterpå. Og se her. Den han borti. Definitivt. En klasse redning igjen fra Espen Jonsen. Se på den. God lang høyre arm. Og den var ikke enkel å redde. Jeg ser med Gunnar Halle. Så nær å slå Rosenborg på hjemmebane. Det bra tatt. Ja, det en strålende redning. Underkant av tre minutter igjen av ordinær tid. Var slik Rosenborg fikk utligningsmålet. Stensås inn I feltet, da var Ødegaard der. Det var han ikke nå. Nei, den ballen ble for eller den passningen ble for lang for absolutt alle. Vi tenker bare litt på Hoftun der. Nå har de jo Kvarme ute av spill I lengre tid. Koppene ligger hjemme med bihulebetennelse. Riseth har hinket ut med Achilles. Hoftun ute med tre gule kort. Det blir spennende å se hvordan Rosenborg skal stokke forsvarsrekka sin når de skal ha serieledende start på tallerkenen neste serierunde. Men vi får gjøre som det heter I idretten, ta en kamp av gangen. Vi skal gjøre ferdig denne her først. Da får vi ta de andre problemene etter hvert. Vi trodde at Lillestrøm var ute av kampen, satt og ventet på 2-1-skåringen til Rosenborg. Men de hadde litt på lur. De har slått tilbake. Og kunne meget vel fått 2-1, hadde det ikke vært for Espen Jonsen.
Her det Korea som roter seg litt inn I klynga med Soli og Strand. Så roter Soli seg bort da, eller? Jo da, men de har jobbet steinhardt på midten til Lillestrøm. Både Sørgaard, Koren, Wehrmann har lagt ned solid jobb for 1. mai. Flott ball fra Dorsin, men litt for langt for Roar Strand. Heinz Müller også gjort en bra jobb for Lillestrøm. Det beundringsverdig av Roar Strand I det 8. minutt å komme på et så tungt løp. Viser at han har en voldsom kapasitet. Så Frode Johansen mot målskårer Rødegård. Blir tatt av Stefan Nuto. Blir tatt skikkelig også. Det kommer et nytt gult kort. Ja, den er soleklar. Stefan Nuto prøver å fortelle dommeren at det var første gang, men hvis ikke det gult kort, så ingen verdens ting gult kort. Han alt for sent inne. Det en gunstig posisjon. Ja da, dette meget farlig. Sekunder igjen av ordinær tid. Ståle Stensås. Så skal vi se hva som skjer inne I feltet der. Litt tilsnakk fra dommeren. Og så kommer frisparket. Her rett I klypene til Heinz Müller. Kan dere se, 3 minutter å gjøre det på. Ut til Johan Petter Vinsnes. Der Basma. Bra sett av Wehrmann der. Traff med den passningen. Den har Hoftun full kontroll på. Kunne vært faren til unge Myklebust her. Vært med lenge, Erik Hoftun. Gjør det på. Sikkert så endre uavgjort for andre år på rad her. Lillestrøm gjør sin 12. kamp I tippeligaen på rad uten seier over Rosenborg. Det har vært nære og har fortsatt en liten mulighet. Søgaard inn. Ut fra Hoftun. Og Soli. Og Vinsnes. Søgaard ivrig og vinner igjen ballen for Lillestrøm. Det Myklebust, har Hoftun på seg. Det ingen tvil om hvem som kan mest, vil mest, klarer mest på overtid. Og du var jo inne på det her I sted, litt merkelig kamputvikling. Det virker som om Rosenborg fullstendig skulle bare ta over dette oppgjøret her og kruse inn til seier. I stedet for så henter Lillestrøm krefter fra et eller annet sted som ikke jeg har sett før. Kom inn igjen og beit seg fast. Nå det de som jager seieren her. Da hadde det denne avslutningen om Espen Jonsen fikk slått I stolpe. Hindret Rosenborg fra nok en ydmykelse. Der det slutt. Da endte det uavgjort. Først 1-0, Paul Steffen Andresen. Og dette var sjansen som kunne gitt Lillestrøm ledelse.
Wehrmann, Espen Jonsen I stolpen. Dermed så entrer 1-1. Andresen og Ødegård, målskårere. Vi kommer tilbake om litt med intervjuer og alt om denne fjerde serierunden. Programmet presenteres av Parabol og Kabel-TV-selskapet Kanalen.